Her skal vi se på en del lysmikroskopiske preparater av hud. Og det er for å få et inntrykk av huden som organsystem. Hos alle vertebrater så finner vi at huden har en generell oppbygging, men med modifikasjoner. Og disse modifikasjonene og tilpasningene reflekterer hvilke ulike tilpasninger de ulike vertebratene har. Enten det noe til et liv i vann, et liv på land, om det er behov for spesielle egenskaper når det gjelder å skille ut ting, sekresjon, temperaturregulering, og så videre. Vi starter med å se på et preparat fra huden til et pattedyr. Og dette, det vi ser her, det er et tverrsnitt av huden fra et område med hår. Vi ser de ulike lagene i huden. Vi ser epidermis, dermis og hypodermis. Vi ser håranleggene, hårfollikken. Vi ser muskulaturen knyttet opp imot hårene, som er i stand til å reise og legge hårene. Vi ser svettekjertler. Og vi ser talgkjertler knyttet opp mot det enkelte håret. Og vi ser fettvevet i hypodermis. Her ser vi epidermis i større forstørrelse. Og vi legger merke til at epidermis er papilleformet. Og dette er for å gi god kontakt, utvidet kontaktflate, mellom epidermis og dermis. Blant annet fordi at epidermis ikke har blodtilførsel, men utveksler næringsstoffer og gasser ved diffusjon med dermis. Og vi ser også at ytterst så ligger det et keratinisert lag av døde celler, stratum corneum. Dette, sammen med egenskapene hos spesielle lag i epidermis, gir huden hos pattedyr, fugl og reptiler evnen til å redusere vanntap, gjøre huden ugjennomtrengelig for vann. Da har vi lagt på et preparat som viser huden fra en frosk. Og det vi ser først her, det er overflata av et helpreparat. Og det vi legger merke til, det er disse sorte prikkene, som da er pigmentcellene i dermis. Hvis vi fokuserer dypere, så dukker blodkapillærene i underhuden fram. I et tverrsnitt av huden fra frosk, så vil vi se at hudstrukturen har den samme oppbygningen som hos pattedyr, med en epidermis, en dermis og en hypodermis, men med atskillig enklere oppbygging. Vi ser pigmentcellene som ligger som et lag ut mot epidermis, og vi ser ikke minst det som kjennetegner huden hos amfibia, kjertelcellene, kjertelproduksjonen, kjertelvevet i dermis,
som utgjør en veldig stor del av huden hos amfibian. Når vi går inn og studerer epidermis med litt større forstørrelse, så ser vi at vi har en lagdeling også her, men den er ikke så markert som hos det snittet vi så i sted hos pattedyra, og det skyldes først og fremst at vi hos amfibian ikke finner noe ytre lag som beskytter mot vanntap. Amfibian har ikke noe stratum corneum. Så her finner vi levende celler helt ut. Så hos amfibia og fisk, så vil altså da utsida av huden være kun dekt med et lag med slim. Her har vi da et snitt fra huden hos fisk, det er fra kveite. Og det som er da kjennetegnet, eller som er typisk for et huden hos beinfisk, det er at de har skjell. Og fiskeskjellet, det er altså da en beindannelse fra dermis. Og er da ligg i dermis, som vi ser her. Epidermis er tynn, har ingen stratum corneum, og er dekt over med et slimlag. Her ser vi da snitt gjennom fiskeskjellet, med omgitt av dermis, og med en overliggende epidermis, og vi ser hvordan det hele hviler på en plate av bindevev, som gir da huden den styrken.